compro nada. Nei da, vi begynner ikke på nytt. Jeg beklager at det er noe, den lille oppgaven som gikk på endring av prinsipp ikke ble gjennomgått, men det er så godt løsning for laget at dere har det der. Og nå har vi begynt på det oppgave våren 2012, oppgave 1, som er vanskelig oppgave, omfattende og vanskelig oppgave. Ikke så vanskelig faglig, men vanskelig fordi at det er mye informasjon å håndtere. Så vi er nå kommet til ferdig gått igjen spørsmål A, som også er dokumentert i løsningsforslaget, og så skal vi da begynne på spørsmål B. Og den nye informasjonen som kommer her, det har vi konkludert med, at hensikten med å oppgi omsetning og sysselsatt og så videre, det er for at vi her må klassifisere at dette er et stort foretak. Det er jo sånn at hvis to av tre kriterier er oppfylt, så er det et stort foretak, og det her har vi oppgitt to kriterier, og begge oppfylt i forhold til at det er et stort foretak. Og så mener et av styremedlemmene mener at det er mer riktig å vurdere lageret til gjennomsnittlig kostpris. Og fra økonomisjefen får han vite at han har kalkulert lageret per IB til 590 per stykk. Altså vil jeg bruke gjennomsnittskost i stedet. Har selskapet her gjort noe ulovlig når de brukte FIFO? I og med at den var stor? Liten nær oppgave? Nei. Fordi at alle kan velge, altså når det gjelder varekosten, altså tilordningsmetode for varekost, så er det, så varelaget, så er det frivillig, valgfritt for alle, om du kan bruke FIFO eller gjennomsnitt. Mens for aksjer, så er det jo sånn at store foretak skal bruke gjennomsnitt, mens små foretak kan velge, altså tilordningsmetode for aksjer, omløse aksjer. Ok, så de kan altså, de gjorde ikke noe ulovlig å bruke FIFO, men nå ønsker de å gå over til gjennomsnitt. Og her har vi ikke noe informasjon som tilsier at vi kan beregne gjennomsnitt, sånn glidende gjennomsnitt. Vi har ikke kjøp og salg og alt sånn. Og da må vi bruke det som kalles aritmetrisk gjennomsnitt, hvor vi tar alle kjøper, eller alle informasjonen vi har, IB-en pluss alle produksjonen i 2000 i året, og så deler på antall som er produsert, og så får vi en gjennomsnitt. Med på den. Det framgår i hvert fall her. Vi tar altså IB-en, så tar vi alle produksjonene som er gjort, produksjonskostnadene i alle de tre seriene, og deler på totalen her. Det er, hadde en 2 her, det hadde 10 til sammen i produksjon, 12 er produsert, det vil si at gjennomsnittlig per enhet er 360, og ganger vi den med 4, så får vi 1440, og vi ser at lagerverdien går ned med 1660. Lagerverdien går ned med 1660. Da har vi kommet langt på vei, men dette skal bokføres. Og da har vi bokføringen der, akkurat sånn som vi hadde i forrige time, knyttet til det eksempelet som er på tavla bak her. Da må vi for det første ta IB-effekten. Og den var, altså skal vi se, hvis vi går på oppgaver nå, så står det at her var per IB, så var de to mastene som vi hadde på lageret da, vurdert etter FIFO til 640. Vi finner ut nå at vurdert etter gjennomsnitt, så var IB-en på 590. Det vil si at vi har en IB-effekt på 50, og den føres da akkurat som vist på tavla bak meg, nemlig som, her var jo reduksjon da. Vi kan jo godt ta det altså, det er jo innmari fort gjort å gjøre da. Her skal vi, hvilke metoder skal vi bruke her? Vi skal bruke direkte, altså mot egenkapital. Det er innmari fort gjort å gjøre da, for her har vi jo. Og vi vet at, ja, vi har jo tabellen oppe her, så det er fort gjort å gjøre det her. Greit og relativt fort gjort å gjøre det. Per IB så hadde vi, men her var det FIFO og gjennomsnitt. Her var det 640 og 590, det vil si 50 differanse. Per UB så var det 1600 og 1440, det vil si 160 i differanse. Stemmer det?
Ja, det stemmer. Ok. Da saken klar. Fra vi, før vi går inn her, så står det jo da... ja, hva står det? Det står 1600. Og her står det en endring i varelager. Det var 640 her. Da står det 960 endring, gjør det ikke? Jo. Sant? Det står endring på 960. Skal vi fylle ut komplett her da, så er det endringen her er 960, og endringen som vi skal oppi er 350. Blir ikke det? Nei, det blir mer. 1440 minus 850, det er det vi skal oppi. Nå får jo dem som da ikke var med på første forrige eksempelet, så får de en repetisjon. Får de med seg dem også. For det her eksempelet er akkurat likt det lille eksempelet jeg hadde i begynnelsen av timen. Ok, og så har vi her da 210 her, for å være, nei, 110 blir det selvsagt, 110 her. Ok. Vi skal altså ned med 160. For å komme ned i 1440. IB-effekten mot post til dem med 160. IB-effekten er 50. Den fordeler vi med USA-skatt på 14, og annen EK med hastverk eller lastverk, annen EK med 36. Det vil si motposten der er 14 og 36, det er IB-effekten. IB-effekten. Resten tas mot årets resultat. Og det må da bli 160 minus 50 er 110. Er 110. Nei. Hva gjør jeg feil der? Feil side. Motposten der, sant, er 110. 60 minus 50 er 110 til debet her. Det gjør at vi må korrigere skatten. Med 28 pluss 2,8, 30,8, gjør at skatten går ned, 30,8. Og resten går til annen egenkapital, og det er da 110 minus 30,8, og det er 109,2, blir det? 109,2. Ja, 79, vet du. Ja, 79,2. Og annen egenkapital 79,2 her. Altså, ja. 236 først på IB og 79,2. Sånn der. Og så vet vi at testen vår, det er jo at etter at vi gjort dette, så skal endring varelager bli 850, og det stemmer jo. Nettoen her blir 850. Ok. Det er det som er forklart her. Det spørres jo etter, her spørres etter postering, sant? Sånn er F. Ja. Inte glede mitt hjerte mer. Ja, det er det kanskje, kanskje ting som gjør det, men ja. Nei, altså det er fullt helt greit. Det er så presis som det går an det. Hvis du da også koster på litt tekst, for eksempel, så er det jo kjempemessig. Men det er klart, altså, hvis du får det til, og du kun har T-konto, og ingen andre får det til, og det, så er det fullt score, altså. Jeg tror ikke jeg skal tekke så mye for det, hvis det er rett, uansett. Men klart, altså, vi ser for eksempel her da, at effekten er at, altså, for eksempel at, at driftsresultatet reduseres med 110, og at skattekostnaden går da ned med 30,8, årsresultatet er blitt 79,2 dollar, og vi ser også, på grunn av at vi har korrigert IB-en, så ser vi at annen kapital går ned med et eller annet beløp, nettoen. Nei, altså, hvis du viser det sånn, så kreves det lite tekst, egentlig. Men kan gjerne fylle ut med litt tekst da også, av den typen jeg nevnte nå, som også er nevnt eksempel på løsningene. Hvis du hopper bok over det, og i stedet går på den verbale biten, så er det viktig at det du gjør er korrekt, og at du beskriver det som skjer.
Men det ikke noe krav hvis du klarer å håndtere det på en annen måte og skrive verbalt og redegjøre for det som skjer. Men her så holder det vanligvis, men her står det også, det som er ulempa der her, her står det at du skal vise posteringene. Her står det konkret om det. Og det gjør oppgaveteksten av og til, altså. Og jeg vet vel egentlig ikke om jeg er motstander av det heller, at den gjør det. For dere er liksom på tredje nivå nå, og tredjeårsnivå. Så hvis den ber om postering, så da holder det ikke med en verbal redegjørelse. Men hvis det ikke, så er det nok. Altså redegjør for hvilke konsekvenser det har for regnskap, for eksempel, så holder det med verbal beskrivelse. Men her spørres det da etter postering. Ok, så står det, så er det oppgave som er litt sånn, altså enten så tar man ho, eller så tar man ikke ho. Og vi har egentlig vært innom tema en god del. Men jeg skjønner godt at noen ikke catcher den biten her. Altså, det dreier seg om, det er at påslaget per maskinstime er basert på faktisk produksjon, var høyere enn normal produksjonskapasitet. Du finner ut at det begått en feil i beregningene av produksjonskapasiteten, og at normal produksjonskapasitet knyttet til GSM var 9000 timer. Ja, det gjorde jeg. Ja. Det var det, ja. Jeg synes det var et eller annet som ikke stemte her. Min forhåndsomtale gjaldt det da, men nå skal vi ta se det først, ja. Direkte materialkostnader omfatter kun inngående fakturer fra leverandøren. Ved gjennomgang viser din oversikt at bedriften har kjøpt inn varer for 25 millioner. Du finner også ut at innkjøpsavdelingen har kostnader på 1.250.000 til lønnen til innkjøperne og andre indirekte kostnader. Står det som brukes, kjøpes i Europa, derfor er det også da beregnet at det tilkommer frakt. Altså til nå har vi kun brukt rene produksjonskostnader. Holder det? Hva inngår i anskaffelseskostnad, har vi sagt før. Ja. Husk ikke at de er forferdelig dårlige til å tegne sånne lager i Ola. Jeg kunne selvsagt gjort mye mer kunstnerisk, men for at dere skal huske det her. Sånn. Jeg ser at kostnader, det som inngår i varekostnad, det er at de varene er kommet opp i lagerhyllene. I hvilken grad man lagre master på lagerhyllene kan diskuteres, men i hvert fall at varene er på lager. Alle kostnader som fram dit. Hva har selskapet tatt med til nå? Direkte material, direkte lønn, timekostnader og indirekte faste kostnader. Holder det? Påløper det mer? Ja, så får vi nå her informasjon om frakt. Fraktkostnader. Og der står det per stykk, gjør det ikke? Og i tillegg så står det også at vi har noen innkjøpere som sitter og jobber. Innkjøpere er jo blant annet det man lærer på skolen, altså innenfor, det er jo en del av logistikken, det er jo mange sånne som har tatt logistikk som ender opp som innkjøpssjefer. Og der står det også at det påløper også en kostnad knyttet til innkjøp da. Hvorvidt den skal være med eller ikke kan jo diskuteres da, for at i så fall så må dette være, jeg vet ikke hvor mye det gjøres i praksis, for i så fall så må det være en kostnad som på en måte kan henføres direkte til kjøpet da. Så akkurat den biten der kan nok, om innkjøpes, eller påslag for innkjøperens lønn skal være med eller ikke, det kan jo diskuteres. Men det med å finne ut, hvis det skal være med da, det er jo på en måte å finne et påslag for dem her. Og det er jo sånn at påslag beregnes da, sånn prosentpåslag. Og hvis dere ser her da, så er det jo 2 fraktkostnader som skal tillegges kostpris for å komme opp i at de er på varelager. Så er det jo, skal vi se. Så var jo totale kjøpekostnader 1.250.000 oppgitt til. Og
Totale kostnader, skal vi se. Ja. Ja, direkte materialkostnader, de har vi her oppe. Det var jo 100 for den masta på som var produsert, hvis vi ser her opp her foran her, så var jo produksjonskostnad for den masta som var produsert her, skal vi se. Direkte material her var 300 for dem var her. Altså vi hadde jo fire varer på lager. En fra serie 2 og tre fra serie 3, og vi ser at direkte materialkostnad for dem her er 100 per stykk og 110 per stykk for dem. 110 per stykk. Og da det gjør jo at direkte materialkostnad for dem er 430.000 for dem der. Og så står det jo også at vi har ja, så står det at totale kjøp var 25 millioner. Det vil si at vi må gjøre et påslag, altså innkjøpskostnader utgjør 1,250 av totale kostnader på, hvor står det en totale kostnader? Her er på 25 millioner, ja. Sånn, så og hvis du regner på det, så er det 5%, det vil si at for hver million du kjøper inn, foretar innkjøp, så påløper det i tillegg 25.000 i indirekte innkjøpskostnader. Og da må vi ta den der og slå på av de 430 og gange med 5%, og da får vi 21.500. Altså tar direkte material og slår på 2,5%, som er gjennomsnitt for den type kostnader. Og da må vi øke med 21, og så kommer frakt i tillegg da, for de fire mastene, og da må vi få ut en lagerøkning på 43.500. Og det er egentlig korrekt altså, men den som er det kan diskuteres da, i hvilken grad man skal slå på også for indirekte kjøpskostnader til en fast ansatte. Det kan diskuteres da. Og sier dere det, at, så er det bra, og ja. For da skal det være. Det er i hvert fall ikke vanlig å ta med innkjøpssjefens lønn, for han er jo på en måte en stabsfunksjon, men hvis det er innkjøpere som sitter og jobber konkret med varekjøp og direkte, og det direkte er henførbart, så kan du jo forsvare å ta det med i varekosten. Men det er jo fordi at det varer opp på lagerhylla, som sagt. Skal vi se, så kommer det da. Og det er altså dette med den påslaget for indirekte kostnader. Påslaget på en maskintime er også basert på at faktisk produksjon var høyere enn normal produksjonskapasitet. Du finner ut at det er begått en feil i beregningen av produksjonskapasiteten, og at normal produksjonskapasitet var 9000 timer i stedet for 6000. Og dette har, altså du skal jo på en måte, Du må gjøre om det påslaget som er gjort i selve beregningen. Hvis vi ser på faktisk produksjon i år, da, så har det vært for de tre seriene, så har det vært 6000 timer. Og vi har jo kalkulert inn da 150 per time, det vil si at vi har kalkulert inn 900.000 i indirekte faste kostnader, mens vi skulle egentlig ha brukt bare 100 per time. Og det vil si at antall timer som ligger til grunn er 2000. Ja, nå blir jeg sliten her, kjenner jeg. Skal vi se. Antall timer som ligger i lagerbeholdningen per 1.3.12, det er jo 2600, for da må vi også ta med de timene som ligger fra den inngående varelager fra i fjor. Nei, unnskyld, det er jo fra to siste seriene, ja. Antall timer fra de to siste seriene er 2600. Det er jo dem. Det er 2100 her fra de siste leveransene, siste serien. Og så er det jo en tredjedel herfra, til sammen 2600. Altså antall timer som ligger der. Vi har kalkulert inn da, et varelager på. Altså i varelagret vårt så ligger det, vi har jo serie 2. Eller, og serie 3. De varene, det var en her og tre derfra, det var total varelagret.
Her det 500 timer på den, og så 2100 timer på de siste varene, det vil si 2600 i sum. Vi har kalkulert inn, har eller bokført, så har vi da tatt de 2600 gange med 150 per stykk, fordi at den er vurdert som 900.000, som er totale indirekte kostnader, delt på en produksjon på 6.000, normalproduksjon på 6.000. Og det gjør at vi da har tatt inn her 3,9 millioner. Ja, skal vi se. 300.000, blir ikke 390.000. Mens det vi skulle ha kalkulert inn, det var jo skulle ha vært 2600 gange 100, for at vi skulle ha kalkulert etter 900.000 delt på 100 er lik 260.000. Det vil si at vi kalkulerte inn 130.000 for mye. Så varelagret og anskaffelseskosten er overvurdert med 130.000. Samme som står her da. Varelagret er overvurdert med 130.000. Altså fordi at vi har kalkulert den innriktige kostnaden til feilaktig å være 150, men den skulle ikke vært 100. Men det er mye regning her, og dette her er jo mer driftsregnskapsutregning enn det er finansregnskap da. Ja. Karimette, har du? Nei, akkurat dette er jo egentlig mer driftsregnskapsspørsmål enn noe annet. Nei, vi skal ta det en gang til. Skal vi se. Hvis du kalkulerer nå, altså, så finner du ut at de ikke noe med variabler å gjøre. Faste indirekte kostnader, de har en sats på 150. Sant? Og så, hvis du ser på produksjonen i løpet av året, Det står jo oppgitt i tidlig oppgave at det var 150. Hvis du ser på produksjonen i løpet av året og summerer de tre produksjonene, så er det i serie 1 så er det til sammen produsert, altså det arbeider 6000 timer som den kalkuleres av. Altså du kan si, hvordan har vi kommet frem til 150? Jo, det er totalkostnad, det er på antall timer, og da må vi på en måte finne ut hva er totalkostnaden, og da må den være 900.000. 900.000. Sant? Det er totale faste indirekte kostnader. Totale. Vi regner oss tilbake til den, for at vi vet at det er kalkulert inn 150 per time i indirekte kostnader. Indirekte timer har vært 6000 i de tre seriene. Totalt 900.000 og 150 per time. Vi har brukt og så står det at, og egentlig måten det kommer frem på, det er at man har tatt, altså benyttet sats, den er beregnet sånn, 900.000 delt på 6000 timer er lik 150. For det man antok at 6000 var normalproduksjon. Så sier man at dette er feil, normalproduksjon er ikke 6000, normalproduksjon er 9000, altså skulle ha vært 900.000 delt på 9000, som er korrekt normalproduksjon, sånn som det står i oppgaven, altså skulle påslaget vært 100 i stedet for 150, det vil si at det er 50 for mye per enhet per time. Så må vi finne ut hvor mange timer som ligger i varelagret, og det er 2600 timer av de to siste seriene. Sånn. Som vi sa. 1500 timer i den siste serien, neste siste serien, hvor det er
en vare på 500 timer og 2100, 2600 ganger differansen på 50 gir 130.000, og så gir det oss pause. Så skal vi ta med resten etter pausa, så får vi se da. Fire spørsmål, ja. Vi skal i hvert fall være ferdig til tre. Det kan jeg garantere. Men det er mange spørsmål her. Hæ? Ja, nå går vi av.